Gullkysten presenteres av RTS og den lille hjelperen fra Åkere Regnskap. Velkommen til Gullkysten. I dag er vi på en av de største arbeidsplassene langs kysten vår, på Kværner, på Stord. Og med meg har jeg da verftsdirektør Terje Johansen. Velkommen. Velkommen. Det er en stund siden dere har hatt så mange folk innenfor verftsportene som dere har i dag. Det går jo strålende da, skjønner jeg. Nå har vi høy aktivitet. Nå har vi mye folk. Vi er i det daglige rundt 3000 personer inne på verftet vårt. Mm. Og med de som går i rotasjon, så har vi i overkant av 5000 på prosjektet våre. Oi. Involvert i prosjektet våre, ja. Ja. Så det høy aktivitet, med masse folk, og ja, og flere, trivelige dager. Ja. Og flere store prosjekter. Vi kan ta dem litt sånn i rekkefølge her. Barentshavet. Dere har bygd en ny kai nå, så dere får Johan Castberg ned hit for å ettermontere. Ikke så rent lite heller. Ja. Beskriv det prosjektet. Vi er i ferd med å fullføre den store kaiutbyggingen vår. En stor og fremtidsrettet investering på 370 millioner. Den skal være ferdig til våren. I parallell så holder vi på å fabrikere og bygge moduler, topside-moduler som skal stå på Castberg. Og topside, det er altså dekket, det er det som er over sjøen. Ja, det er litt sånn klassiske, det som er på plattform og det som er oppå dekket på båten, på skipet. Ja. Vi bygger moduler i Egersund, vi bygger en del her på Stord, på verftet vårt i Verdal, i Sandnessjøen og sågar helt til Hammerfest. Mm. Så når skoget kommer neste høst, så starter den sammenkobling, integrasjonsjobben med Johan Castberg, som skal gå fram til våren 2022. Og da snakker vi Barentshavet. Er det nyttig å gjøre den type erfaring, å bygge ting for si, ekstreme værforhold? Absolutt. Og det kan jo være ekstremt i Nordsjøen nå, men det er likevel. Og vi har bygd mye norsk sokkel generelt sett i ekstrem, og vi har vært med på Åsta Hansten, og vi har bygd borrigger for ekstreme værforhold. Mm. Så ekstreme værforhold er ikke noe nytt for oss, men det er noe spesielt når det skal så langt nord. Da er det nye utfordringer og nye ting som skal tenkes på i varetas. Ja, og så er det en Johan til også, som dere har vært ganske mye involvert i, som er i produksjon nå, Johan Sverdrup. Men det er en fase 2 der. Stemmer da. Vi har levert fase 1, boligplattform og herifra. Den leverte vi i vår. Vi har vært med og er fremdeles med på sammenkobling og ferdigstillelse av fase 1-feltet ute i havet sammen med Aker Solution. Og så er vi i gang sammen med Aker Solution og bygger stor modul som skal på Reiser-plattformen som en del av fase 2-utbyggingen på Johan Sverdrup. Så, ja, det kommer vi helt sikkert tilbake til. Johan Sverdrup skal drive det i 50 år, så der vil det garantert skje ting fremover. Njord er jo også en plattform som har vært i bruk i mange år, og nå skal dere bygge om produksjonsplattformen der. Nå, Njord kom herifra og ble levert i 1997, for 20 år, og vi var så heldige å få lov å levetidsforlenge den for ytterligere 20 år. Samt modifiserer han og kobler på to nye felt, Fenja og Bauge. Så da er den største jobben på verftet her for øyeblikket, som innebærer mest timer og mest folk for øyeblikket. En veldig spennende jobb som er et litt nytt måte, det er et nytt type prosjekt både for kunden vår og for oss, å vise at en sånn type prosjekt er gjennomførbart og kontrollerbart. Det er mange en flytende installasjoner og installasjoner i Nordsjøen som vi tror har potensialet til å leve lenge etter den, der de er, feltet tomt. Så da er det også et nytt marked som vi synes er spennende. Det er jo på en måte et slags del av et grønt skifte det også, å forlenge levetiden på eksisterende installasjoner. Vi skal komme tilbake til det. Noen sier takk for seg også, som Statfjorda. Vi skal snakke litt om det etter hvert. Men en annen ting som har med det grønne skiftet å gjøre, det er jo havvind. Ja.
Och nu är Kvärner tillbaka I stöperibranschen igen. Ja. Det ska. Det var ju det som lagde dessa stora kondypen I sin tid, men nu är det tillbaka och ska lage betongunderställ för havvind. Nu ska vi bruka den unika kompetensen vi har med betong för olja och gas. Mm. Nu ska vi få lov att vara med och på ett banebrytande projekt där vi ska laga stora flytande havvindsunderställ till Trampenfältet. 11 stycken av det och det ska göras I betong på den gamla måten med glidestöp. Begynner här I docken. Bygger de cirka 20 meter till de flyter och så flyter vi de rätt över fjorden till Vindafjord och fortsätter glidestöpen där till de är färdiga 120 meter höga. Mm. Det blir ett banebrytande projekt som är väldigt väldigt käckt att få lov att vara med på. För där har det dybder nok bort I Vindafjord för att se si det sånt. Djupefjorden har vi gått utstyrt med. Ja. Hur viktigt tror du att havvind kan bli för Kvärner framöver? Det är ju en av det. Nu gjorde vi en uppdatering av strategi, uppdatering av satsningsområde där förnybar energi blir en viktig del av Kvärners sin verksamhet framöver. Havvind är ett av de verkligt stora ja, det markedet med stort potential I. Och som vi menar och subsidieres lite ändå men det börjar närma sig gränsen ja. Och vi ser faktiskt på enkelte kunder som på trots av inte manglande subsidier eller inte subsidier finner det faktiskt framdeles lönsamt. Mm. Och det är ett marked som har varit mogna och som har varit en enorm växt I och prisen på att bygga ut havvind har fallit faktiskt fortare än då egentligen branschen såg för sig. Så nu börjar detta att stå på egna ben subsidiefritt och då vill det verkligen lösna. Vindmøller på land är ju inte speciellt populärt så de må kanske ut I havet för att Ja, vi har ju en vindpark här på ön på Vitsa ja. Och ja, men det är klart det är ett Det visar gott igen, det gör det då, själv om vi lever gott med den vindparken där. Men ja, med den störrelsen vi snackar om på havvind där vi gärna har nästan 10 gånger störrelsen, så klart det blir enormt ingripen på land. Ett annat nytt marked då, det är ju demontering av äldre installationer ja. Som ska tas ut av drift. Ja. Det är inte alla som är så heldig som Njord som får 20 år extra, för att säga det sånt. Det sies, eller jeg leste et sted, at frem til 2025, altså de neste 5-6 årene, så det altså 200 000 tonn med plattformer som skal demonteres og på land og gjenvinnes også. Ja. Fortell litt om det markedet da. Det en bransje vi har vært I ganske mange år. Ja. Men en bransje som har latt vente på seg. Vi har felt og har fått forlenget levetid og de siste reservene hentet ut. Men nå begynner vi å se at det et marked som I ferd med å ta seg opp. Og vi har et topp moderne anlegg ute på Eldøyene rett ut forbi her, som der det høy aktivitet har vært I både I år og I fjor med resirkulering. Demontering, opphogging og ikke minst resirkulering av plattformen. Mm. Der vi resirkulerer opp mot I overkant 98% av stål og materiell ombord. Så vant vi jo da I år Statfjord A, som kom vi herifra. Bygd her? Bygd her. Kommer tilbake hit nå. Vogget til grav. ja, dette også. Så det blir veldig, veldig spennende. Ja. Det den første virkelig store på norsk sokkel som kommer. Ja, det jo en kjempeinstallasjon, og det jo ikke snakk om skrapjern heller. Den har stor verdi, ja, selv nå etter at... Ja, plattformene er høykvalitetsmaterial. Mm. Og det klart at dette er verdifullt material som I stedet for å utvinne nytt og gjenbruke sånn høyverdig material, er veldig kjekt, ja. Det blir en slags sån Nordsjøns kirkegård her ute etter hvert da. Ja, vi hoppar. Ja, vi hoppar på det. Ja, ja nettopp. Dere en veldig stor og viktig bedrift for annen virksomhet også langs Gullkysten, masse underleverandører. Og så vidt jeg skjønner på deg nå, så du jo rimelig optimistisk med hensyn til videre
drift? Jeg tror det. Vi har i år så feirer vi 100 år her på Stord. Ja. Og det er en 100 år med tilpassning og endring og skifte av marked fra sildolje til fiskebåtreparasjon til stort skipsverft til olje og gass, både plattformer, landanlegg og flytende installasjoner. Mm. Så evne og vilje til å omstille seg og tilpasse seg, da har vi her på Kværner. Mm. Og det er mulighetene som åpner seg inn forbi både olje og gass mange år fremover, men også det nye satsningsområdet som fornybar energi, så har vi tro at vi har kompetansen, vi har fasiliteter, og vi har den erfaringen som skal til for å gå inn i det markedet der. Det såkalte grønne skiftet. Hva betyr dette for underleverandørene deres, oppover og nedover langs gullkysten? Det ligger jo sånn omtrent midt på. Ja, det er klart tall og bare tallstørrelsen og antall personer involvert i prosjektet våre, så ser du at vi er en stor og viktig hjørnesteinsbedrift for Stord og Sunnhordland. Mm. Og vi kjøper varer og tjenester for store summer i årlig. Samtidig så er det jo, skaper vi virksomhet i regionen med reiseliv og alt som hører med. Så det er klart vi er nok en veldig viktig aktør for både Stord og Sunnhordland samt leverandør og tjenesteleverandørene rundt oss. Kan du si noe om hva slags varer og tjenester du vil ha mest bruk for fremover? Ja, det er litt avhengig av hva type prosjekt vi leverer. Sant? Nå skal vi ha havvindtampen og betong, og armeringsjern og betong, og til stål og tjenester. Og, så det er veldig mangslungent, men vi har et godt leverandørnettverk rundt oss i regionen, som evner å kaste seg rundt og levere til oss på rekordtid. Så det er en del av styrken vår, og ære være deg for at de er der og at de hjelper oss. Ja. Du har jo ganske god oversikt, kan du si, over andre bedrifter langs gullkysten her, i og med at dere hele tiden ser dere om etter underleverandører og samarbeidspartnere og så videre og så videre. Hva er ditt inntrykk da? Er næringslivet flinke til å se de mulighetene som en grønne skifte åpner til å utnytte de... Det mener jeg absolutt, og jeg mener at olje- og gassbransjen og leverandørindustrien til olje- og gass er en del av løsningen på det grønne skiftet. Evnen og kompetansen og teknologien og det vi har utviklet, mener vi er en del av den teknologien og det som skal til for det grønne skiftet. Eksempel havvind, eksempel karbonfangst, lagring og så videre og så videre. Ja, det er et område vi ikke har snakket om, men det kan jo også komme til å bli stort. Det kan også forhåpentligvis bli stort, og der har vi jo erfaring fra testsenter på Mongstad som ble bygd av oss og installert av oss. Og Stoltenbergs månelanding, som ikke ble helt vellykket, men det kan komme etter hvert. Testsenteret fungerte da, og det leverte da det skulle overvelse da, og testsenteret har vært en suksess på Mongstad. Dessverre ble det ikke et fullskalaanlegg der vi fikk prøvd det i fullskala, men testsenteret var en suksess, og teknologien virket, ja. Hvor lenge vil de gode tidene fortsette? Dere har jo naturligvis en ordrebok. Hva forteller den? Ordrebokus er jo, som alle ordrebøker har gjort gjennom alle tider, at prosjektet har et levetid på 3-4 år, og ser en for langt inn i krystallkulen, så ser det sånn ut. Men historisk og erfaringsmessig så fyller vi opp underveis. Så vi har prosjekt som strekker seg noen år, men vi jobber aktivt med å vinne nytt jobb. Takk skal du ha, Terje Johansen. Om fremtiden ikke er lysere, så er den i hvert fall grønn, håpets farge. Her på Gullkysten så kommer vi tilbake med nye tema, nye spennende gjester neste uke. Så her er det bare å følge med på gjensyn. Gullkysten presenteres av RTS og den lille hjelperen fra Åkre Rekneskap.